copy on, good piece. Grunnlaget for alle dataanvendelser er formalisering. Og det er jo helt rimelig. Vi så i forrige time at innerst i maskinen så blir det gjort veldig enkle operasjoner som last opp en verdi, multiplisere med et tall, lage en verdi. Ikke noe fokus fokus. Så inni maskinen så er det rene operasjoner og flytteoperasjoner som blir gjort. Flytte data herfra til hit, sortere data og så videre. Og vår store oppgave, den tingen vi skal bruke datamaskinen til, tekstbehandling og hva som helst, må da kjøres på en maskin med sånn load, store, null, add og så videre. Så denne jobben her, så går datamaskinen 100% entydig beskrevet. Og altså må den jobben her være 100% entydig beskrevet. Ellers mister den underveis. Og det er ingen magi her. Dette er helt enkle greier. Så skal vi anvende maskinen, så må vi ha en formalisert oppgave. Det høres fint ut. Det høres ut at oppgaven er beskrevet med en formel. Ja, eller et sett av entydige regler. Så skal vi beregne rente og lage et program for å beregne rente, så må vi spørre de banken hvordan beregnes rente. Så må vi få et fast regelverk på det, og så kan vi lage programmet som beregner det. I den øving 1 fikk dere et spørsmål om forsinkelse på ordre. Og det er et veldig godt eksempel. Er det spurt etter de firmaene lager dataprogram på? Vi må ha en oversikt over forsinkelser. Vi hadde mye å gjøre, men det var en del ordre som ble levert på seg, så de ville ha en oversikt over det. Og så, ja, da må vi ha et møte for å diskutere. Nei, så jeg tenker møte. Det er veldig enkelt. Altså, hvis ordene skulle vært levert i dag, mandag, ville levert tirsdag, så det er en dags forsinkelse. Jeg brukte eksempelet her før, men dette er et veldig godt eksempel. Ok, så sier jeg helt greit, hvis du vil levert, skulle være levert fredag, vil levert mandag, da er det tre dagers forsinkelse. Nei, sier de, nei, det er en dags forsinkelse. Ok, sier jeg, alltid en dags forsinkelse hvis han vil levert på neste arbeidsdag etter han skulle være levert. Da på mandag i neste arbeidsdag etter. Ok, den blir levert, skulle ha levert dagen før ferien, sant? Blir levert 30 dager senere, dagen etter ferie, en dags forsinkelse. Nei, vi må ha et møte på det. Så selv så enkle ting må diskuteres når du skal lage et dataprogram. Det regnes det. Og det verste er at det ikke er noe enkelt svar på det. Da. Hvis din leverandør, eller den som din kunde, har ferie samtidig med deg, så vil kunden oppfatte den ordenen som kommer etter ferien i stedet for før ferien, som er en dag for sin tid. Men hvis kunden jobber de 4 ukene du har ferie, da vil kunden oppfatte det her som 4 uker for sin tid. Men dette er ikke enkelt. Og ofte må vi approksimere mer. Vi må lage en for enkelt regel som ikke tar alt. Ok, vi skal snakke om formalisering, for det er da forutsetningen. Når maskinene kom, så var de veldig begrenset i kapasitet. Men etter hvert, når folk så at kapasiteten økte, så kom byene. En Nobelprisvinner sa at datamaskinen skal kunne utføre alle oppgaver som gjøres av mennesker. Det sa han på 60-tallet, og sa om 25 år. 60 pluss 25, 1985, da skulle jeg være med. Det var Herbert Simon. Jeg festet meg på lunsj, men han bodde i USA en gang. Han jobbet på Nabo-universitetet. Men det skulle ikke til. Til tross for at vi har fått en helt enorm utvikling av teknologien som vi så på i forrige time.
Og veldig mange av de nye anvendelsene vi har fått, det er forbedringer av tidligere anvendelser. Sånn. iPad, mobiltelefoner, streaming og musikk. Det er ingenting hokus pokus der. Man fikk det til for 50 år siden nå. Men i dag er det litt allmenngjort. Ok, som jeg sa, oppgaven må være entydig beskrevet. Vi bruker ordet formalisert om det. Og som sagt, til syvende og sist skal maskinen utføres, altså oppgaven utføres på denne dumme maskinen. Så vi må på en måte formalisere oppgaven. Og her er en oppmatt entydig og eksakt beskrevet. Den må også være entydig og eksakt beskrevet. Men veldig mange oppgaver er formalisert, og ofte noen av de viktigste oppgavene vi gjør er formalisert. En gang så trodde jeg at datamaskinen skulle kunne oversette med naturlige språk. Hva er naturlige språk? Jo, norsk og engelsk. Ikke naturlige språk, visual basic. Styre biler i vanlig trafikk. Google bruker enorme ressurser på det. Det er bare tull, det vil aldri gå. Sette diagnosemedisin. Brukte masse penger på det i USA. Stanford University inne i bildet. Laget flotte diagnosesystem. Og de virket. De er til den flinkeste diagnoser enn mange leger. Det er bare en ting. De brukte så lang tid. De brukte skrevet så mye data. Pasienten stort sett døde på veien. Mens de var om disse data. For de var formalisert. På forskningspermisjonen bor på Stanford, så traff jeg en norsk lege. Han var kirurg ved Universitetssykehuset Tromsø. Og han jobbet da med forskningspermisjonen på Stanford forskning etter verdens beste sykehus. Og det han sa, hvis du kommer inn med et alvorlig hjerteinfarkt i Tromsø, så er sannsynligheten for å overleve større enn på Stanford. Og hvorfor det? Jo, når du kommer inn på mottagelsen på et norsk sykehus, så ser legen på deg, og så gjør legen det som sannsynligvis er rett. Det kan være behandlingsriktig 90% av tilfellet, og ikke riktig 10% av tilfellet. Da setter legen i gang med den behandlingen. Men det kan du ikke gjøre i USA. Viser seg at du tok feil, så blir du saksøkt for milliarder. Og altså så tar de masse prøver for å finne ut om det er 90% eller 10% tilfelle, og i mellomtiden så dør pasienten. Men det er helt greit. Juridisk rett, men nå har sykehus gjort det de skulle gjøre. Så det gjør at egentlig at fordi de har det her formalisert i kravet på Stanford Hospital, du må ha gjort de og de tingene, så kan ikke legen utøve skjønn. Derfor så taper de. Og det her er medisinske diagnoser, men kunne heller ikke utøve skjønn. De måtte ha masse, masse data. Og data, det betyr kanskje de må inn i kroppen din og plukke ut vedprøver og andre ting. Så data kan være smertefullt og plagsomt, og det kan hende som sagt at du dør underveis. Så vi bruker ikke sånne system i dag. Da avgjøres med vage eller ufullstendige data, det er vi mennesker veldig gode til. Datamaskinen ikke. Undervisning. Det kan hende at disse mokkene her på en måte ender på det, det blir spennende å se. Det viser veldig vanskelig. Og selv om vi har, Gud, vi har en oversetter. Den er rimelig bra, eller egentlig fantastisk bra i forhold til hva vi kunne forvente oss. Men fortsatt er jo langt fra 100%. Og Google jukser egentlig, for det er ikke maskinell språkoversetning. Det Google gjør, er jo egentlig helt genialt. Hvis du har en tekst på norsk, og vil ha den oversatt til engelsk, så leter Google arkivet sitt gjennom alt sammen. De der setningene har ikke de der sted i arkivet vårt. Og så finnes det kanskje en stortingsmelding med de samme ordlydene og setningene, som er oversatt til engelsk. Så fikk de til engelsk versjonen, klipper ut det der, putter de inn og bruker de din oversettelse. Så Google bruker menneskelig oversettelse og setter det sammen. Det er sånn cut and paste oversetting. I tillegg til selvfølgelig at de har en del ordlister og grammatikkontroll og sånne ting. Men det at de gjør det så bra, det er egentlig at de kopierer tidligere en menneskelig oversettelse. Vi skal komme tilbake til det som en case senere. Vi har bedre maskinvareventet, Moslov, dobling, kjappere maskiner, mer kapasitet, lavere priser, mindre maskiner, datamaskiner overalt. Så vi har fått en dramatisk utvikling, mye bedre ventet. Hvordan har vi et problem? Mange prosjekter feiler. Vanskelig å holde budsjetter i kroner og i tid.
program var et komplisert mål. Maskinvaren er blitt billigere og bedre og mer pålitelig. Programvaren har vi fortsatt problemer. Man kan spørre seg hvorfor er den store forskjellen mellom programmering og maskinvare? Er det programmereren som er for dum? Nei, problemet er at du skal løse et problem, så kjøper du en datamaskin. Oppe i Elkjøp og kjøper en datamaskin. Og så sier du til datamaskinen, løs problemet. Og så oppdager du at det finnes ikke noe program for å løse problemet. Så må du lage programmet. De som lager maskinvaren, de har ikke sett på oppgaven din helt, de har bare laget det som mulig å lage. Så din jobb som programmerer er å trekke maskinen derfra til dit, slik at den klarer å løse en oppgave. Det er den store jobben. De her har bare forenklet verden med å si at nei, denne maskinen kan bare gjøre det. Skal du ha noe annet, så må du programmere det selv. I noen tilfeller så kan vi si at programmereren har kommet til dyp og dekket på. Og hvor er det? Jo, det beste eksempelet er banker. Banker har vi hatt siden 1600-tallet. Og de har drevet med innskudd og utlån og renteberegning. De hadde faste rutiner. Hvis du gikk inn i en bank på 30-tallet i Norge, før de fikk datamaskiner, og satt inn 100 kroner, tok ikke de imot 100 kroner, la de en skuff og sa tusen takk, neste. Nei, de ble ført inn i en bok, sant? Du fikk en kvittering. Vi hadde rutiner på det. Og når vi kom som databehandlere i bankene på 60-70-tallet, så var det bare å lese de rutinene, og så flyttet du over til et programmeringsfond. Alt var formalisert. Og det måtte være formalisert, ellers ville jo pengene forsvinne et eller annet. Mye vanskeligere å lage databehandling for sykehus. For sykehus var mye ikke formalisert. Ja, men de har jo diagnoser, diagnosekoder, det er formalisering. Og så viser det seg at det er helt tilfeldig hva slags diagnoser du får. Ikke helt tilfeldig, men det kan være store avvik. På 70-tallet så innførte vi en sånn datasystem på forskjellige helsesenter oppe i Nord-Norge. Det var noen av de første i verden. Og det vi oppdaget er at på alt av helsesenter var det 5 leger. Og de hadde felles kø lenge før fastlege. Så du møtte opp på helsesenteret, du satt i kø, og neste ledige lege fikk du. Ok, så køen ble fordelt tilfeldig på legene, likevel var det stor forskjell diagnose. Så det første de gjorde når de fikk data fra virksomheten sin, som de aldri hadde hatt før, gir du den diagnosen så ofte, sånn, ikke det litt veldig mye, så begynte de å diskutere hva de skulle gi diagnoser. Det at de fikk data betydde at det var at de ble mer og mer enige om hva slags diagnoser de skulle bruke. Det var ikke sånn at de var helt feil, men sånn, nå blir en influensa, en lungebetennelse eller en bronkitt. Sånn. Det kan være gråsoner imellom, men de satt ned og diskuterte de gråsoner. Så problemet på sykehuset er at det er 1000 sånne ting som ikke er helt formalisert. Derfor er det mye bedre å innføre databehandling i sykehuset. Først nå er de ferdig med å gjøre det. Sånn. Bankene fikk automatisert i datamaskiner på 60- og 70-tallet, sykehusene får det nå, 40 år senere. I mange tilfeller, de aller fleste burde si, vil formaliseringsarbeidet være en del av systemet. Så jobben når vi lager datasystem er å finne ut hva som skal gjøres og hvordan vi skal gjøre det. Ikke så mye å lage program. Skal du ha en internettbutikk, så må du formalisere vareutvalget ditt. Du må ha varenummer eller entydige identifikator på alle varene. Slik at det er helt klart hva kunden har bestilt, og helt klart hva vi skal plukke fra lageret, helt klart hva vi skal sende til kunden. Det kan være jobben din. Det å lage programvaren, det har du ferdig programvaren du kan bruke. Men, fordi at databehandling kommer inn på så mange områder, så er det ofte enklere å få til det her i dag enn før. For nå har vi alle varer strekkode. Så det har vi måttet identifisere varene på. Så. Hvilke varer du finner på Rema, eller på Elkjøp, eller på Clas Ohlson som ikke har en kode på sin strekkode. Og den strekkoden er et entydig internasjonalt varenummer, såkalt EAN. Alle bøker, sånn som den læreboken deres, har en sånn ISBN-kode.
Det her er den koden der. Internasjonal kode som identifiserer denne boken entydig i hele verden. Så med de kodene så er det enklere å lage de dataprogrammene vi trenger, for eksempel på kassen på Rema eller i bokhandelen. Så infrastrukturen bygges opp med hensyn på at vi skal bruke dataprogrammene. Så ideen er at datamaskinen er så nyttig at samfunnet tilpasser seg teknologien, og da blir det selvfølgelig enda enklere å ta den i bruk, enda mer nyttig. En vei kan vi se på som en formalisering av terreng. Her var det ras og trær og humper, og så har vi laget en vei, og den veien vil oppfylle visse krav, i hvert fall den har en viss ujevnhet, men ujevnheten er ikke mindre enn at vi kan kjøre en vanlig bil på den veien. Noen veier er definert som traktorveier, da er de så ujevne at du nok må ha en firehjulsdrevet stor traktor som ligger høyt over bakken for å kjøre den. Og akkurat på samme måte må vi formalisere omgivelsene når vi skal lage nye datatjenester. Sånn. Entydig identifikasjon av varen trenger vi, slik at vi kan vite hva vi har bestilt. Og betaling må formaliseres. Men det er ikke noe problem, skal vi sende noe på internett, så har vi altså kredittkort som er en formalisert måte å betale. Jeg sier at den oppgaven er formalisert, det er ikke helt sant. Vi kan velge en oppgave inni den oppgaven som er formalisert. Og så kan vi la brukeren ta seg av resten. Den oppgaven bruker vi også. Tekstbehandling. Maskinen holder orden på bokstavene, vi holder orden på hva vi skal skrive. Du kan bruke Word og skrive rubbish, men det går helt fint. Det er mulig å få noen røde streker under hvis du har på en norsk eller engelsk ordbok, men det er vi som har ansvar for meningsinnhold i det vi skriver. På bank, først brukt datamaskinen til å holde orden på innskudd, uttak, betaling av renter osv. Greie ting. Så nå i dag, så automatiserer de enkel lånebehandling. Og hva er enkel lånebehandling? Jo, du skal kjøpe leilighet. Da må vi finne ut, eksisterer leiligheten? Det vet vi. Og vi finner den i GAB-registret, eiendomsregisteret. Så veldig mange banker som er automatisk bruker. Så går de inn der, sier at leiligheten eksisterer. Hva er verdien av leiligheten? Vi må ha en takst. Det er minst, ikke mer enn 2 år gammel. Så vet vi at leiligheten eksisterer, vi vet hvordan den ligger, vi vet prisnivået, og så er spørsmålet, har denne kunden råd betalt tilbake på lånet? Vel, vi må se på kundens inntekt. Og status. Hva? Og status eventuelt. Ja, og eventuelt status, ja. Det er riktig, veldig viktig poeng. Inntekten finner vi fra skattemyndighetene. Statusen, er han en banditt som ikke betaler tilbake det han skylder? Det finner vi i et register der alle sånne dårlige betaler ligger, i hvert fall de 3 og 8 de har ikke betalt med. Da har vi nok data til å gjøre en automatisk behandling. Jeg tror bankene de gir deg en automatisk sånn forhåndsvurdering, og så foretar de en manuell etterpå, bare de titter på dataene i en annen person. Så kan de gjøre det. Men selvfølgelig, hvis jeg skal lage en ny databedrift, så trenger jeg 1400 millioner. Ikke det er automatisk. På flyplassen, ja. Innsjekkingsautomater, men hva bruker de automatene til? Håndtere all innsjekking? Nei. Håndtere volym av innsjekking. Det finnes alltid en manuell skranke, for det er alltid unntak. Og da har du 2 muligheter som databehandler, enten ta alt inn i den automaten, alle mulige unntak, forferdelig komplekse programmer, du vet aldri hva neste unntak som kan skje, eller så har du 1 menneske der borte som håndterer unntak. Det er mye, mye enklere. Vi endrer prosesser. Tidligere krevde innskudd og uttak fra bankkonto underskrifter.
nå aksepterer du PIN-kode, altså kan du signere på nett. Signere automatisk. Før fikk du papirbillett og kom på i flyet. Hvis jeg skulle sende deg de papirbillettene, så ville det være en treghet og en kostnad i prosessen. Hva sier de? Vi trenger ikke papirbilletten. Bruk kreditkortet ditt eller tast inn en kode. Poenget med å bruke datamaskinen er å tenke nytt. Vi skal snakke mye om det i dette kurset her, for det er en typisk feil man gjør. Det er å effektivisere det systemet man hadde i går. Hjelp av datamaskinen. Og staten er utrolig flink til det. I stedet for å tenke nytt, så si hvilke muligheter har vi i dag? Hvordan kan vi etablere det beste systemet i dag? Og ikke bare forsøke å automatisere det vi hadde fra før. Tenk nytt. Vi skal ha masse eksempler på det. Ok, maskinintelligens, det var et viktig spørsmål på 60-70-tallet. Kan maskinene bli så intelligente at de ikke trenger oss lenge? Og så sier de som eksempel, man kan spille sjakk, og sjakk er komplisert spill. Og når man ser folk spille sjakk, så sitter de og tenker så det knaker. Blant Magnus Carlsen og de andre. Er maskinen intelligent når man kan spille det spillet? Og så ser jeg at spørsmålet er feil. Vi må spørre om oppgaven er formalisert eller ikke. Sjakk er en formalisert oppgave. Du kan i prinsippet regne ut det beste trekket i enhver tid. Men du har et lite problem. I sjakk er det 10 i 120 mulige spill. 10 ganger 10 i 120 ganger. Det er ganske stort tall. Det er ikke så mange atomer i universet som 10 i 120. Så den glemmer vi. Men så er poenget. Du trenger ikke se frem til det aller siste trekket. Du trenger bare å se en 6-7-3-5 og spille veldig kort sjokk. Helt kort. Og det man har gjort da, de aller første sjokkprogrammene, så dyttet man inn masse sjokkkunnskap. For jeg skal søke etterligne den måten sjokkspillerne viser på. For det Magnus Carlsen gjør, og de andre, når de er midt inne i et sånt spill, da vurderer de ikke de kanskje 30 mulige trekk. Men 28 blir med en gang eliminert som ganske dumme. Det er kanskje ett eller to de sitter og vurderer. To muligheter, tre muligheter kanskje. Og der bruker de erfaring og intuisjon til å finne de tre. Så man forsøkte å lære datamaskinen å finne de to og tre, men det gikk ikke. Det man gjør i dag er man bruker brute force. Man ber datamaskinen regne gjennom alle de 35 mulighetene. 6-7. Trekk fremover, og så konkluderer vi hvilket som ser best. Og det fungerer veldig bra. Så IBM har laget en datamaskin som heter Deep Blue. Det er jo en sånn IBM-logo-faget. Og den har 64 prosessorer, spesiallaget på takte sjakk. Den klarer å gjøre det. Den vet ikke så veldig mye om sjakk, men den kan regne ut brukfors. Så det at maskinen kan spille sjakk, er ikke mer sier ikke mer om maskinens intelligens enn at de kan holde orden på et regnskap eller en kontoskrift. Når jeg åpner kontoen min i banken, så ser jeg at alt er rett. Det må være en fryktelig intelligent maskin som kan holde orden på disse tallene. Ikke det du tenker. Du skal heller ikke tenke det når du ser en spilleskrift. Det var litt mer CPU enn å holde orden på kontoen i banken, men det er samme prinsippet. Turing, Alan Turing, sendt forsker på 40-50-tallet. En av grunnleggende moderne datavaning. Og han lagde en definert en test. Du sitter på en terminal. Du kan stille de spørsmål du måtte ønske deg. Og så skal du svare på noen mennesker eller maskiner i andre. Når du ikke lenger klarer å avgjøre det her, så har du intelligent person. Og det arrangerer hvert år sånne tester som det her. Da de kårer det most human computer program, og så motsatt, det most human human, det er menneske som maskinen, som klarer liksom å lure de andre til å tro at det er en maskin. Men jeg tenker på, hva skal vi spørre en datamaskin om hvis vi sitter på en sånn test?
hva skal vi bruke for å avgjøre? Sant? Og poenget, hva er forskjell på menneskemaskinen når vi kan operere i det åpne, ikke formaliserte området? Vi er gode på avansert mønstergjenkjenning. Da vet vi hva slags spørsmål vi skal stille. For eksempel, vi kan spørre for eksempel hvilke bokstaver vises her. Og vi ser at i en del dataprogram så bruker de sånne ting, ikke akkurat på måten min, de bruker sånne ting for å finne ut om det er et menneske eller maskin. Feil er at de bruker nok de fleste som skattemyndighetene brukte. Så bruker de en del standardiserte bokstavtyper. Jeg husker jeg snakket med noen kollegaer der inne. Det skulle være fullt mulig å lage program som gjenkjente de. Kanskje ikke 100%, men det er jo sånn, vi mennesker har ikke problemer med gjenkjente. Hva står det her? Skal jeg inn kode? Du har kanskje problemer med gjenkjente de du også. Så får du lov et forsøk til da, 2-3 forsøk. Så det er veldig mulig. Men vi ser at det står ABC her, men det er veldig vanskelig for datamaskinen å se det, for akkurat der er vi veldig gode. Et annet område, der vi er bedre, det kan være innenfor følelser. Vi kan gi datamaskinen historie, og her er en sånn historie jeg fant på nettet. Altså han holder på å bli spist av jegeren av en bjørn, og så legger han seg ned, før vi spiser da, så legger han seg ned og så sier han, kjære Gud, gi denne bjørnen litt sånn religion. Og så skjedde det et eller annet. Og så bjørnen det litt forvirret. Og så kommer han med godbjørnen før han spiste opp jegeren. Ok, vi kan diskutere hvor morsom historien er, men vi ser poeng. Så kan vi gjøre noen små endringer her. Hvis vi tar vekk på botten av auto-receive, så er det ingen bordbønn lenger, for alt er vitsen borte. Kan datamaskinen finne ut det? Utrolig komplisert. Sant? Og så kan vi lage forskjellige variantene her, de samme ordene, men de bittesmå endringer, og for vi mennesker kan si, jeg forstår ikke poenget med denne historien her. Eller at det er veldig godt poeng, eller trist poeng. Og så kan du be motparten da, vi står på andre enden, hva er kjedelig, hva er morsom, hva er trist? Hvis det var et dataprogram, har ikke vi sjans i havet til å klare det her, for det her krever menneskelig forståelse for å se sånne ting. Så humor er kanskje det siste området som kan formaliseres. Ekspertsystemer, det medisinske systemet jeg snakket om skulle stille diagnoser, det var et ekspert. Ideen er, gi datamaskinen samme vurderingsevne som fagfolk. Er det noen poeng? Ja, fagfolk er kostbare, det er få av det. Kan vi automatisere det, har vi mye å tjene. Man satser på sånne regelbaserte systemer, som sa, hvis temperaturen til pasienten er større enn 38 grader, så har pasienten en infeksjon, så skal man få sette det nedover også. Hvis blodprøven viser det, kan det være dette. Programmet gjorde bedre mange leger, men programmet benyttes ikke i dag. Og det vi skal begynne å se på hva vi har gjort, så blir testen gjort på formaliserte data, altså på det som stod i journalen, på målinger og prøver. Legen fikk, så de vurderte mot, fikk aldri lov å se pasientene. Ok, det vi ser innenfor det formaliserte området, der de ellers stiller diagnoser på grunnlag av data, så kan datamaskinen gjøre like god jobb som legen. Men når legen får se pasienten, så har legen en helt annen båndbredde å spille på, og kan da gjøre en mye bedre jobb enn data. IBM har laget et program som heter Watson, som kan spille fjert på dem. De jobber nå med tilpasset til de diagnoserne. Så spørsmålet er, er Jeopardy mer formalisert enn medisin? Jeg vet ikke. Men jeg har liten tro på at det her virker her. Hvis vi har en virksomhet, og jeg pleier å tegne det her, så blir det sånn, masse forskjellige ting som pågår i vår virksomhet. Det som ofte skjer er at vi har noe som er formalisert. I vår bedrift så er det noen oppgaver som gjør som mennesker, og noen oppgaver som gjør datamaskiner. Det er den vanlige løsningen.
De vil selvfølgelig at den firkanten skal være størst mulig, for den kan gjøres mer effektiv enn resten. Her har vi økt den firkanten så mye at det meste gjøres ved hjelp av datamaskinen. Eksempel, bank, reisebyrå. Og selvfølgelig salg av musikk, masse sånne ting vi har sett på før. Datamaskinen overtalt. Og så er jeg bare for å gjøre symmetri her, så er det omvendt eksempelet. Datamaskinen er mer grei. Her er en slags overbyråkratisering. Vi ser det alltid i regelverk. Store, komplekse regelverk for å takle enkle ting. Poenget er ikke løsningen, poenget følger reglene. Det er sånn overbyråkratisering. Men de to vanlige tilfellene, det er det, og det er et annet sted imellom her. Problemet her selvfølgelig er at du kan få problemer hvis du mister ting som du før hadde. Ta internettbank. Scandiabank er en ren internettbank. Hvis jeg skriver til Scandiabank og sier, du kjære Scandiabank, jeg driver den virksomheten jeg får en del kontanter, hvor kan jeg sette inn pengene i banken? Vet du hva du får som svar? Finn en annen bank. Det er ikke en tjeneste som Scandiabanken til. Så lenge det finnes andre banker, så er det greit. Ta eldre folk som ikke husker PIN-kodet, og ta kort. De får ikke ut penger på banken i Molde lenger. Den tjenesten som de tilbyr før, den er formalisert fort. Ja. På postkontoret? Kan du få lov til å utkrasje der? Ja. Ja. Ja, så de gir deg kanskje. Jeg var godt i USA før jeg ble utkrasjet. Men ingen av de andre bankene tilbyr det. Altså det de gjør, hvis du kommer der, det elger med stopp og det hele, så har de en sånn universalkort i banken, så de kan gå bort i minibanken og ta ut penger fra din konto. Så de gjør, de hjelper deg altså, men i prinsippet tjenesten bort. Men det er ikke sånn at postbanken har fortsatt den tjenesten. Det var godt du sa, så vet jeg det. Forfeilte settes det ofte formelle da, eller lukkede kall. Bostøtte er et godt eksempel. En gang i tiden var det vurdert etter skyld. Det var så mange som gikk bostøtte. Så sa vi nei, vi vurderer bostøtte ut fra skatt på inntekt, boligkostnader og så videre. Da kan det beregnes av en datamaskin. Veldig billig å beregne, men det er noen virkelig rikinger som er klart å få skatten ned til kroner 0, som da får bostøtte. Og selvfølgelig noen folk som hadde god inntekt i fjor, som mistet jobben i år, så skapet inntekt fra i fjor, viser høy inntekt, men kanskje ikke får bostøtte. Så du får en del unntak du håndterer. Så en banksjef i en lokal bank kjenner hele bygda og kan vurdere kundens kredittverdighet basert på kjønn langt bedre enn noen datamaskin. Og det er de lokale banker som aldri taper penger på lån, for de vet så mye om kundene sine, sant? Nå kan jo hende at det er en måte å aldri ta penger på lån, det skal de ikke gi noen lån. Men det kan tenke seg at de kjenner kundene så godt. Men det hjelper ikke for store banker, og da kommer det nye regler, som Baselkommisjonen setter formelle krav til sikkerhet, altså forlanger at banken har ganske høy egenkapital. Og at de hele tiden må beregne risikoen på utestående lån, og de skal ha dekning for det i banken. Men selvfølgelig, det her kom etter at veldig mange banker gikk dukken under finanskrisen. Så kommer det et formelt regelverk for å beskytte bankene i fremtiden. Og som sier jeg, hvis vi blir tatt i fast kontroll, sånn, du kan ikke forklare at jeg er veldig flink til å kjøre, sånn, det er jo det rally-kjører som blir tatt i fast kontroll, og de sier, men vi er mye flinkere til å kjøre enn gjennomsnittet, selv om det kom en unge ute i veien skulle de klare å stoppe, og det er det sikkert rett i, men der er de formelle grenser. Kjører de 180 sånn, så får du så mye bot, uansett. Så et dårlig argument. Vi har formalisert regelverket, og vi følger formalisert regler. Det har en del ulemper, men det har også en del fordeler. Hvis vi har høyt formaliseringsnivå, faste rutiner, så lager vi regler. Og ofte er det unntak, men maskiner kjenner ikke til de her. Et eksempel, i Bøn så har du en automatisk sånn bullet-funksjon som setter på sånne
punktum var, eller minus tegn, eller hva det måtte være, så du skriver en liste. Så det du gjør, skriv et eller annet her, skal du et eller annet sånn. Det er en sånn bullet, det kan være et minustegn eller punktum eller det. Jeg skulle legge inn et lite budsjett i bunn, sånn. Minus 11.000, sånn, hva var det, plussing. Og så skulle jeg ha pluss noe i neste linje. Men da sa du at, han holder på å lage bullet list. Det er automatisk minus, uansett hva jeg skriver, så får jeg minus på. Det formaliserer jeg ikke vet hva. I dag, litt flinkere, i dag setter de på et lite tegn her, så gjør at du kan velge å ikke få den automatikken. Hvis du er på kinesiske restauranter i Norge, da er det mye viktig å se. Men en ting du ser er at alle i-er, det blir store. Sånn. I dag, skal vi se, vi har i dag, sånn står det. Hvorfor det? Jo, fordi de bruker sånne piratkopierte engelske versjoner av Word, som endrer liten i, som ikke finnes på engelsk, som et ord alene, til stor. Formalisering, som ikke virker i Norge, som virker bra i engelsk. Excel, hvis du skriver C+, i en kolonne, skriver C i neste kolonne, så foreslår Excel C+, automatisk. Det er greit nok. Dere programmerer hvis du basic, så foreslår han ord hele tiden. Kjempelurt. Men det som er feil i Excel, det er at du bruker karakter- og return-knappen for kriterier at du vil ha C+. Så jeg vil på å legge inn karakterer til studenter. Altså, først jeg fikk C+, så sitter jeg bare og ser på manuskriptet mitt og skriver jeg, pluss opptatt at alle hadde fått C+, automatisk. I Visual Basic, så det er tab-knappen. Når han foreslår et navn, og du vil ha det han foreslår, så kan du tab. Sånn er det veldig Word også, men ikke Excel. Det er kritisk til Excel. Det er, altså, Word er et fantastisk bra program. Med noen få unntak. Excel har masse rare kritiser. Forvirret av Excel. Veldig godt eksempel på formalisering. Min automatiske støvsuger. Jeg tenkte, haha, nå skal jeg løse problemet med å ha en støvsugt leilighet til hver tid. Nei, jeg tenkte ikke det. Jeg tenkte, nå skal jeg forsøke å se hva det her vil virke. For du får jo sånne reviewer fra journalister som sier at det her er fantastisk. Den der er ganske avansert, den har til og med kamera i seg. Kan starte på et gitt tidspunkt, navigere i rommet ut fra en strategi, men han kjører seg fast på stolbein. Jeg har sånne siesta-stoler som mange andre har, og de har stolbein som går sånn. Og der kjører han seg oppe til stolbeinet. Da blir han stående. Og så setter han seg fast i gunstete teppet. Og så klarer han ikke å passere dørstokker. Det sto at han klarer ikke å passere dørstokker, men det er sånne amerikanske dørstokker. Og en eller annen grunn, så er det i USA, så ser jeg en dørstokk. Skal vi se, hvis vi tenker her. Her i døren, så har de en dørstokk som ser sånn og sånn ut. Altså hvis vi ser den i profil, så er det noe sånn. En norsk dørstokk ser sånn ut. Den klarer ikke han å få se. Det betyr at hvis jeg setter den i gang klokken 9 hver morgen, så kjører han seg fast klokken 5 og 9. Hvis jeg da husker å bippe stolene over, så kan han ta stuen, hvis han ikke setter seg fast under sofaen eller en ledning. Og så må jeg flytte den mekanisk over til de andre rommene. Og det er mye helsing. Hva kunne jeg gjort hvis jeg ville bruke denne her? Vel, hvis jeg skulle innrede en ny leilighet, altså en helt ny, bygge et nytt hus, så ville jeg kanskje si til snekkeren, det var sånne dørstokker. Så ville jeg vurdere det på stoler som er litt annerledes. Og lagt alle ledningene inn til veggen og ryddet opp i det. Ikke har frynset det. Hadde du gjort det, altså formalisert rommet ditt, så kunne den koste rundt hver dag og støvsuge. Det var sant. Han går ikke opp i stoler og støvsuger, han kommer ikke helt inn i kroken her. Men altså, han tar jo det bøste da, det ser litt bedre ut etter han har kjørt en tur. Så nå bruker han alltid på sårbær, så derfor har han lov å ta skulder av sengen og gå rundt omkring og forrette et stund. Så enten måtte formalisert rommet,
ellers måtte den være smartere. Mekanisk flinkere til å forsere dørstokker, og så hvis han kjørte fast på en stolbein en gang i tiden, så ble akkurat en ku som borte i dekket sier, så man tenkte på valget med der. Jeg har jo kamera, og kunne lært at han ikke går bort i det stolbeinet der. Men så ser det i dag, så virker ikke det. Plenklipper det er det neste jeg har tenkt å kjøpe, men så har jeg funnet ut at jeg klipper egentlig plen bare to dager i året. Den er ganske høy. Men så tenkte jeg det er kanskje litt mye innsats på veldig lite. Men jeg har firkantet plen, og der tror jeg en sånn automatisk plenklipper kunne gjøre jobben. Da blir det fått mye plener, og plener kan du gå og klippe hele tiden. Det er en annen som vil satt seg fast i mosen, da det er noe annet. Dersom vi kan formalisere, så kan vi ofte også automatisere. Og det her er jo hele poenget. Formalisering har null verdi, fortsatt, men automatiseringen, da tar vi ut gevinst. Da kan vi gjøre jobben fort, effektivt, døgnet rundt, etter faste regler, uten betalen. Hvis vi klarer å gjøre en industriprosess automatisk, så kan vi ha en robot som jobber døgnet rundt med den. Men det er vanskelig å få til 100% formalisering, og derfor ligger løsningen ofte i interaktive system, der mennesker gjør noe, maskinen gjør resten. Dette tenkte jeg kanskje vi kunne diskutere litt neste gang. Før det så ville jeg hatt, og helt klart, i spesielle anvendelser, supert, jeg er helt sikker på om et antall år, jeg tør ikke si 10, kanskje 15, så kjører du opp foran kjøpesenteret, stopper vingangen, går ut av bilen, trykker på fjernkontrollen og bilen svinner og parkerer seg selv. Følger da ledninger i veien der etter hvert. Derfor på store kjøpesenter. Da er det begrenset området der du kan legge opp til automatisering. På vanlige veier, tørres, nettet, hvis jeg kommer tilbake til det som eksempel, for det er for mange skjønnssituasjoner du må vurdere. Men, som sikkerhet er det helt klart. Det blir mer og mer. Det er aldri mye av det vi lar nå, vi ender med. Ja, det der kan vi ta neste gang. Nå er klokken 10. Vi skal se litt automatisk styrte kjøretøy på T-bane og tog. Biler på spesialveier. Store gruveselskaper i Italia har fraktet malm fra oppe i fjellet ned til havna. Kjører lastebiler. Det er langt inn i ørkenen. Det er 40-50 grader. Forferdelige forhold. De får ikke sjåfører. Hva gjør de? Kjører automatisk. Men det er kontrollerte omgivelser. Der det er ingen unger i veien, eller bikkjer, eller gamle folk, eller andre ting. De har fullstendig kontroll. De er deres egne veier. De bruker GPS, de har laser foran, og det er kun deres egne biler som trafikerer de veien. Så det de gjør er at oppe på lasteplassen kommer bilen opp, stopper, en sjåfør går inn i bilen, rygger bort til varmaskinen, varmaskinen fyller opp bilen, sjåføren går ut av bilen, trykker på fjernkontroll, bilen kjører helt ned til havnen. Så det kan være sjåfør i hver ende, men bilen kjører automatisk den lange veien ned. Der ligger de mulighetene. Ok, vi diskuterer det neste gang.